Halla, mitt navn Marinius. Mitt navn Gustav. Og vi bussjefer på Bua 2022. Vi ikke tre medlem på bussen, og 22 som i dag. Og den bussen her fungerer som en hyllest til sistemann. Vi og RBM har hatt samarbeid i 3 år. Og så når dere kan se på bussen, var det gått strålende. Og Duasparket har gjort på oss en stor del ved å finansiere denne bussen. La oss ta en titt inn i bussen da. Det var mange grunner til at vi valgte akkurat denne bussen her. Det er stor anleggsplass, og det er akkurat en av grunnene. Men loungen er hovedgrunnen. Her går det lys og seter rundt hele, så her er det desidert morsbit-garanti på rulling.